familien blir for meg viktigere og viktigere for hvert år som går. Familie betyr alt. Det er der du kommer tilbake og kan lande, og du trenger ikke å prestere for noen eller gjøre deg til. Familie for meg, det er ryggraden. Det holder jo hodet mitt oppe, det hjelper meg til å være den jeg er, og ikke minst det er korreksjonen. Familien i dag har forandret seg siden 50-tallet. I dag kan det være mor, far, mine, dine og våre barn, men det kan også være søsken, det kan være tanter og onkler, det kan være venner, naboer som du har så godt forhold til at du kan si at det er en familie. Det er spesielt godt å ha familie når det er krevende og vanskelig. Da er det noen som er nær deg og som støtter deg samme hva. Det er de vanskelige stundene som er vanskelig å dele, og hvis du kan gjøre det vanskelig lettere, og det er, da er familien en unik mulighet, for de kjenner deg, vet du. Vi fikk for 6 år siden et barnebarn som har Downs syndrom. Og det gjorde noe med vår familie, både de som er søsken, og de som er halvsøsken, og de som er foreldre på hver sin kant. Det er naturligvis foreldre som bærer den største børa, men jeg registrerer at særlig farmor og andre også stiller opp og har glede av det. Du speiler jo ofte dine egne foreldre, og da speiler jo barna sine deg. Så det står og faller med deg, altså. Det nytter ikke. Det er deg. Det er til syvende og sist meg som må være eksempel. Jeg kan ikke si gjør sånn og gjør sånn og gjør sånn, og så gjør jeg noe annet selv. I dagens samfunn så har vi heldigvis mange ulike familiekonstellasjoner. Det er ikke én familiekonstellasjon som er riktig. Det jeg tror er at i alle typer familier så finnes det veldig viktige og gode menneskelige relasjoner. Og det kan bety så utrolig mye for hver enkelt. Jeg tror at det som er utfordringa, er at det er en sjenanse for å snakke om disse temaene nå. Jeg elsker den moderne familien, jeg. Jeg tror at den trenger liksom en sånn gjennomgang og gjennomtenkning sammen av hva er det å være familie i dag?